Vi skal nå koble en elektrisk krets som leser input via en trykknapp. En trykknapp ser slik ut. Den har 4 ben. Den fungerer slik at det vil alltid gå strøm gjennom de horisontale koblingene her. Så det vil si at når trykknappen sitter på koblingsbrettet vårt, og man kobler strøm inn langs det ene benet her, så vil det alltid gå strøm gjennom knappen til den andre siden her, uansett om man trykker på knappen eller ikke. Så dersom man skal bruke knappen som en knapp for å skru av og på den elektriske kretsen, så må man koble på diagonalt over trykknappen. Så det er enten denne veien, eller denne veien. Så når man nå trykker på knappen, så vil det gå strøm gjennom kretsen. Når man slipper knappen, så er det ikke strøm gjennom kretsen. Så til oppgaven her så trenger vi da et eksperimentkort, en trykknapp. Så trenger vi 4 sånne han til hun GPIO-ledninger. Vi trenger en han til han ledning. Så trenger vi et LED-lys. En motstand med lav motstand. Den her er 220 ohm. Så trenger vi en motstand med 10 000 ohm motstand. Og en motstand med 1000 ohm motstand. Så det første vi skal gjøre da, er å hente frem Raspberry Pi vår. Og så skal vi koble en ledning til 3,3 volt her. Og den skal vi koble inn sånn at den er koblet til bryteren. Og på andre siden her så skal vi ta motstand som har en motstand på 10 000 ohm. Og den skal vi koble fra enden her og over til det som kommer til å bli jord på den røde linjen på koblingsbrettet. Deretter tar vi en sånn GPIO-ledning til. Den skal nå kobles til jord, som er pin nummer 6, og over hit. Og det som skjer nå når knappen blir trykket ned, er at det går strøm gjennom bryteren, gjennom motstanden og ut til jord på Raspberry Pi. Men så skal vi måle om vi trykker på knappen eller ikke, så da må vi bruke en av de GPIO-pinnene her som en input-pin. Så da tar vi en GPIO-ledning, som jeg kobler nå inn i pin nummer 7 her. Og så kobler vi den inn her oppe på koblingsbrettet, så den er nå ikke koblet til noen ting enda. Så for at vi skal kunne måle om det går strøm eller ikke gjennom bryteren, så skal vi parallelt koble inn GPIO pin 7 her. Så det vi gjør da er at vi tar igjen 1000 ohm motstanden vår. Nå skal vi da koble inn mellom bryteren, her sånn, og opp til den linjen hvor vi har koblet til GPIO pin 7. Så nå kan vi måle, når vi trykker på knappen, så kan vi måle om pin 7 får strøm eller ikke. Det siste vi skal gjøre da er å koble på et LED-lys. Så da trenger vi den siste GPIO-ledningen. Den skal vi koble inn i pin nummer 11. Så nå 7, 8, 9, 10, 11.
Den kobler vi da til den blå siden, blå strømsporet på eksperimentkortet vårt. Så kobler vi, som vi gjorde tidligere, en ledning inn fra positiv, inn på koblingsbrettet. Så tar vi ledlys vårt, passer på at den korte siden går mot jord, kobler så den over bruen på koblingsbrettet. Det siste steget nå er å ta den siste motstanden, som er på 220 ohm, og koble den sånn at vi har felles jord med bryteren vår. Så da over herifra, og over til jord. Og det vi skal gjøre nå er å skrive et litt program, slik at når vi trykker på trykknappen, så måler vi at det kommer strøm inn på GPIO pin 7. Og når det skjer, så ønsker vi at vi skal slå på pin 11, sånn at LED-lampen vår lyser. Vi skal nå skrive et program som leser input fra en trykknapp, og basert på om knappen er trykket inn eller ikke, så ønsker vi å slå på en LED-bryter, et LED-lys. Det første vi skal gjøre er å opprette en ny fil, som vi kaller led2.js. Og så skal vi hente inn Pi GPIO-biblioteket vårt. Da oppretter vi en variabel, GPIO, lik acquire, Pi GPIO. Og så ønsker vi å bruke pin nummer 7 som input-pin. Så deklarerer vi en variabel, input-pin, lik 7. Og så vil jeg bruke pin 11 som output-pin. Sånn. Og så skal vi åpne input-pinnen vår for input. Så bruker vi gpio.open som tidligere. Så gir vi den input-pinnen vår, og så forteller vi den at vi ønsker å bruke pinnen som input. Og så i callback-funksjonen vår, så har vi en enkel console.log, og vi da skriver bruker in pluss input pin som input. Så vi skal lukke callback-funksjonen og open-funksjonen og avslutte med semikolon. Men nå, siden vi nå åpner pinnen, så må vi også passe på at vi lukker den i det programmet avsluttes. Og for å gjøre det så skal vi bruke en ny funksjon som heter process.on. Så den bruker da process som den får fra node.js. Og så forteller vi den at on, det vil da si når det skjer en hendelse. Og jeg ønsker da å lytte på hendelsen sigint, som er det signalet som LED2-programmet vårt kommer til å få når du trykker Ctrl C for å avslutte programmet. Så ønsker jeg å utføre en funksjon. Og det vi ønsker å gjøre her er å vente bitte litt, og så skal vi lukke GPIO-pinnen for input-pinnen. Så for å vente litt igjen skal vi bruke set timeout. Denne fungerer ganske likt som set interval, med unntak at den set timeout og bare kjører den en gang. Den tar også en funksjon. Inni her vil jeg si gpio.close input-pin. Så ønsker vi å vente 100 millisekunder. Det holder. Men før vi gjør noe mer, så ønsker vi bare å skrive ut en liten melding her. Lukker input-pinnen og vi avslutter. Sånn. Da kan vi i og for seg lagre filen og kjøre den.
Det vi skal gjøre nå, at vi skal opprette et intervall. Så da lager vi bruker vi set interval-funksjonen. Og her ønsker vi å ved faste intervaller lese om pin 7 får strøm eller ikke. Det vil si om den er 1 eller 0. Da skal vi opprette en funksjon etterpå som heter read input. Og så ønsker vi å kalle den funksjonen hvert 100 millisekund. Men før vi avslutter her nede, så ønsker vi å også avslutte dette intervallet. Så ut av den set-intervall-funksjonen så får vi en variabel som en ID, som identifiserer hvilket intervall det er. Så oppretter vi en variabel som heter intervall-ID. Det vi kan gjøre da, er at vi avslutter intervallet her ved å bruke clear interval. Og gir den intervall-ID-en vår. Så det som nå kommer til å skje inni denne avslutningsfunksjonen, er at vi logger denne meldingen, og så avslutter vi intervallet vårt, som kjører denne read input-funksjonen hvert 100 millisekunder. Og så venter vi her i 100 millisekunder, sånn at vi vet at denne funksjonen er ferdig. Og så lukker vi input-pinnen vår. Det neste vi må gjøre nå er å definere denne read input-funksjonen vår. Så vi function er lik function read input. Sånn. Og inni her så skal vi lese fra GPIO pin 7. Så bruker vi en funksjon som heter GPIO.read. Gir vi den input pin. Her får vi en callback-funksjon som kan ha en error-verdi og en faktisk verdi. Sånn. Og inni her så sier vi bare hvis vi har fått en error, så ønsker vi å kaste den erroren videre ut. Så det vil i effekt avslutte programmet vårt. Og så ønsker vi nå at dersom verdien har endret seg siden sist, så ønsker vi å skru av eller på lyset vårt. Så da skal vi lage en ny variabel her oppe som heter input value, som har verdien 0 når vi starter. Så kan vi gjøre sammenligning her. If verdien vår kan ha en input verdi. Så hvis verdien vi får inn i funksjonen her ikke er lik input verdien vår, så ønsker vi å logge at det har skjedd en endring. Input verdi endret til. Og så må vi oppdatere input verdi variabelen vår. Og så ønsker vi nå å oppdatere og skru av eller på lyset avhengig av om input-verdien vår er 1 eller 0. Så da lager vi en funksjon her nede som heter skriv input-verdi til ledd. Og denne funksjonen kaller vi GPIO.open. Og her skal vi da bruke output
pin. Dette er en output, så vi ønsker å bruke som output. Og så kommer det en callback-funksjon her som tidligere. Og inni her så skal vi kalle den samme write-to-pin-funksjonen som vi hadde sist. Som vi da kopierer inn fra det andre programmet. Sånn. Og da gjenstår det bare ett steg, og det er å kalle den funksjonen som vi opprettet her nede. Denne funksjonen. Den kaller vi her. Så det vi har gjort nå, er at vi har definert hvilke pinner som er input og hvilke som er output. Vi har definert en startverdi for input-verdi, variablen. Så har vi åpnet input-pinnen for input. Så har vi lagt en funksjon som leser hva pin 7 har som verdi hvert 100 millisekunder, altså 10 ganger i sekundet. Vi har kopiert inn write-to-pin-funksjonen fra sist, og så har vi laget en funksjon som kan skrive input-verdien vår til ledden via pin 11. Så har vi opprettet et intervall som sørger for å kalle read-input-funksjonen 10 ganger i sekundet. Og vi har også sørget for at vi lukker input-pinnen når programmet vårt avsluttes. Så nå kan vi avslutte å lagre programmet vårt. Så kan vi kjøre programmet. Da ser vi her, siden vi i sted skrudde på pin 7 som input-pin, men vi avsluttet ikke og lukket pin ordentlig, så får vi her en feilmelding. Det gjør vi nå. Hvis vi nå avslutter programmet her, så har vi nå lukket pin 7, sånn at vi ikke får den feilmeldingen neste gang. Så nå kan vi trykke på knappen vår, og så kan vi se at vi endrer input-verdien når vi holder knappen nede. Og når vi slipper knappen, så endrer vi den tilbake til 0. Det som også skjer når vi trykker på knappen, er at vi skrur LED-lyset av og på. Så her har vi koblet opp kretsen vår, og startet LED 2-programmet vårt. Så nå kan vi trykke på knappen her for å få LED-lyset til å blinke.